konkurranse i X Games med poengsummen 100. Seieren i halfpipen i Aspen var amerikanerens femte strake X Games gull. Runscoren på 100 poeng det høyeste man kan få, og det første gang det har blitt delt ut en perfekt score i konkurransen. Og det var spektakulære ting å se i andre X Games-arenaer også. I snøskuterkonkurransen landet Heath Frisbee en forlengs salto. Og det første gang noen gjør i en konkurranse. Og det var mer enn nok til å sikre amerikaneren gullmedaljen. Steffen Iversens 6 år gamle sønn skal begynne på Tottenham Akademiet. Hvordan Joey James Iversen ble oppdaget, kan du lese på nettsidene våre nrk.no/sport. Chelseas Didier Drogba på benken fra start når Elfenbenskysten kun trenger ett poeng mot Angola for å ta seg videre fra gruppe B i Afrikamesterskapet. Angola i det gavmilde hjørnet først en gang, og i enda større grad litt senere. Elfenbenskysten blir gruppevinnere og holder nullen i tredje kamp på rad, mens Angola slått ut av Afrikamesterskapet. Ålesund mot Shakhtar Donetsk fra Ukraina. Ålesunds motstander har tidligere vunnet Copa del Sol og også gjort det godt i Europacup, og Fernandinho får godt treff. Frispark til Ålesund. Christian Myklebust alene med keeper og utligner. Daniel Arnefjord løper inn i 16-meteren, og så leder hans lag. Straffespark, Jevgen Selesnov, 2-2. Straffesparkkonkurranse måtte avgjøre. Barantes bommer, Shakhtar Donetsk vinner. Samuel Eto'o, trippel mesterligavinner med Barcelona og Inter, nå i russiske Anskis, men får lite til mot Tromsø. 0-0 etter full tid i Copa del Sol-oppgjør betyr straffekonkurranse. Eto'o fortsatt et stykke unna storformen. Roberto Carlos velger kraft. Anskis vinner 4-2 på straffe over Tromsø. De danske håndballheltene kom i dag hjem til København. Tusenvis av supportere møtte opp på Rådhusplassen, og også prins Fredrik hyllet de ferske europamesterne. Rådhusplassen i København på en ikke helt vanlig mandag klokka 4. Bussen med spillerne og lagledelsen ble møtt med ellevill jubel. Det jo praktfullt å se hvor populære drengene og det var deilig. Spillerne måtte også opp på balkongen med beviset på at de Europas beste håndballag. Imponerende bare med så mange mennesker fra hyllet vi har vunnet. Spillerne for triumfen i Serbia og avsluttet med å se fremover mot OL i London. Vi har fast cementeret Danmarks posisjon der hvor vi hører hjemme, som en av de beste håndballnasjoner i verden. Om bare 6 måneder starter de olympiske leger, og derfor har I mulighet for å bevise at I de aller beste. Stort tillykke. Og da vi fremme ved værmeldingen for de neste dagene. I morgen blir det overgang til snø på Spitsbergen. Det blir fortsatt mye bra vær i Nord-Norge, men det skyer noe mer til i løpet av dagen. Og det vil blåse opp mot liten kuling omkring en sørlig retning utsatte steder, og om ettermiddagen dreiende sør-vestlig på kysten. I Sør-Norge blir det mye bra vær, men det blir noe mer skyer over det østafjellske, med litt snø av og til på sørlandskysten. Og det vil blåse opp mot liten kuling omkring en østlig retning utsatte steder i vest og nord. På onsdag får Spitsbergen litt sludd eller snø av og til. Det blir fortsatt mye bra vær i Nord-Norge, men det utrygt for noen byger i Lofoten og Vesterålen. Og det vil blåse sørvestlig opp mot stiv kuling på kysten i nord, i sør sørøstlig liten kuling. I Sør-Norge blir det oppholdsvær og noe sol også. Det kan snø litt av og til på sørlandskysten. Og med det takker vi for følge for denne gang. Ha en herlig mandagskveld. Svindel og lureri kveldens tema hos Harald Eia og de andre i brille om et lite øyeblikk. Betalingsfristen på kringkastingsavgiften 31. januar. Har du ennå ikke betalt, gjør det snarest for å unngå tilleggsavgift. Det er bra lengde, men det var litt trekk for dårlig nedslag.
Lillehammer, onsdag på NRK 1. Krisetiltakene i EU kveler veksten. 23 millioner europeere er uten arbeid i dag. Men EU-toppmøtet i kveld skal diskutere ny vekst og nye arbeidsplasser. Urix, i kveld på NRK 2. Hun studerer Norges største forbrytere på nært hold. Er det mulig å tegne et nøytralt bilde av disse menneskene? Altså, det er jo ikke problematisk å ha empati for mennesket, uansett på hva de har gjort. Nasjonalgalleriet, i kveld 21.30 på NRK 2. Ja, er det mulig å tegne et nøytralt bilde av disse menneskene? Nasjonalgalleriet med møte med rettstegneren starter nå på NRK. Fortsetter vi i krimserien Broen, som mange følger med på, om en halv time. Men først underfundige spørsmål og lure svar. Sett med brille.